Velkommen til Dagsrevyen. Alle overfallsvoldtektene i Oslo i fjor ble begått av menn med ikke-vestlig bakgrunn, viser en rapport politiet la fram i dag. Det betyr at samtlige overfallsvoldtekter med kjent gjerningsmann de siste 5 årene er begått av menn av utenlandsk opprinnelse. For 2 år siden ble den unge kvinnen vi møter overfalt på vei inn i leiligheten. Der ble hun utsatt for flere timer med voldtekter, vold og trusler fra en ukjent mann. Det må hun slite med resten av livet. Jeg har hatt problemer med å komme meg på butikken alene, grunnet angst. At jeg rett og slett har vært redd for å gå ut av døren. Jeg har hatt problemer med å prate med familie, venner, i det hele tatt bare ta kontakt og leve et normalt liv. Det er bare noen uker siden aprilnatten da 4 kvinner ble overfalt og voldtatt. Ingen er pågrepet. Og så ser vi dette som er nevnt. I dag la Oslo-politiet fram tall som viser at alle overfallsvoldtekter med kjent gjerningsmann i fjor ble begått av menn med ikke-vestlig bakgrunn. Det bidrar til en dyster statistikk. I løpet av de siste 5 årene har totalt 86 overfallsvoldtekter blitt anmeldt. I 83 saker beskrives gjerningsmannen med et ikke-vestlig utseende. Det gjelder for alle sakene der gjerningsmannen er identifisert. Flere av gjerningspersonene som begår overfallsvoldtekter fungerer veldig marginalt. De er ofte arbeidsløse, de kommer fra traumatiserte land. Noen av dem har i hvert fall de siste 5 årene vært asylsøkere. Hun ble voldtatt av en mann med pakistansk opprinnelse. Selv er hun etnisk norsk, akkurat som nesten alle kvinner som blir ofre for overfallsvoldtekt. Han sa at han hadde rett til å gjøre som han ville mot kvinner. Hvorfor det? Rett og slett fordi det var sånn i hans religion, at kvinner hadde ikke rettigheter, hadde ikke meninger. Han bestemte. Kvinnesyn er i hvert fall ett av flere, mange flere spørsmål som må stilles knyttet til gjerningsmannens motiver. Så det bør ikke stå alene som et stigmatiserende element, men det er ett av flere ting som vi må tørre å snakke om.